God dag, da har vi endelig kommet til introvideo nummer 21, som da første video rundt det siste kapitlet, nemlig om multivariable funksjoner. Og vi skal spesielt se på funksjoner av to variable x og y, det vil si altså et geometrisk objekt som lever i det tredimensionale rommet. Vi skal se på de deriverte, og da det partielldriverte og det vi kaller for retningsderivert. Hva skal vi bruke dette her til? Vi skal finne topp og eventuelle bunnpunkt i rommet. Så oppgave 7.1 handler om å regne ut partielldriverte til en funksjon f av x y. Og deretter skal vi regne ut stigningstallet til grafen i punktet 1,1 for x- og y-retninger. Og husk nå da, det jo sånn da at nå har vi i et tredimensionalt rom så har vi da mange retninger vi kan finne en stigning i. Så her har vi seks funksjoner som vi skal finne partielldriverte for, og finne stigningstallet langs x- og y-retningene. Og hvordan det partielldriverte fungerer? Jo, det sånn da at du deriverer med hensyn på den ene variabelen, og så holder du den andre konstant, og omvendt. Og når vi da skal derivere, la oss si at vi skal derivere den b-en her, så vi skal derivere oppgave B her. Først så skal vi derivere med hensyn på x-retninga. Da finner vi i prinsippet et uttrykk for stigningstallet i x-retning. Og nå skriver vi den delen her i stedet for deltaen. Så det tegnet her, det har nå tatt oppgaven for den gamle df dx. Og det eneste forskjellen her er det at vi forteller egentlig at når vi bruker det begrepet der, så forteller vi egentlig at funksjonen består av flere variabler. I dette tilfellet her, så to variabler. Men det kan være 3, 4, 5 eller 100. Så vi skal regne ut den partielldriverte av f av funksjonen kvadratrot av x pluss y, sånn her. Og når man gjør det, så er det sånn at y-en skal du behandle som om det var en parameter eller bare et tall. Så y-en er ingen variabel her når du deriverer og finner partielldrivert med hensyn på x. Så for å regne ut den partielldriverte her, så deriverer vi kvadratrot av x pluss y som en funksjon av kun x. Som tenker oss som om det er en funksjon av kun x. Da vet vi det at ved hjelp av en kjent derivasjonsformel, nemlig formelen for derivert av en kvadratrot, ser sånn som det her ut. Og så skal vi egentlig derivere kjernen her da, men når vi deriverer x med hensyn på x så får vi 1, og når vi deriverer y med hensyn på x så får vi 0. Hvorfor det? Jo, for at y skal ses på som en konstant her. Siden x pluss y er symmetrisk her, så har vi egentlig også funnet det samme for langs y-retninga. Da finner vi den her. Er jo da lik. Sånn. Av. Og nå skal vi holde x-en konstant og derivere med hensyn på y. Men det blir det samme. Og når vi deriverer kjernen her, så får vi 1 igjen, for derivert av x med hensyn på y er 0, og derivert av y med hensyn på y er lik 1. Så her har vi
de to deriverte for den funksjonen her. Ok, så la oss oppsummere. B. Del f, del x, er lik 1, 2 kvadratrot av x pluss y. Og så fant vi at del f, del y, var egentlig det samme. Det vi skal gjøre nå er at vi antar at vi står hvor hen? I punktet 1, 1, og vi skal regne ut hvor bratt det er hvis vi ser langs x-aksen, eller hvis vi ser langs y-aksen. Da skal, hvis vi skal finne hvor bratt det er langs x-aksen, så setter vi da inn punktet 1, 1 inn i den partielldereverte. Da får vi 1, 2 kvadratrot av 1 pluss 1, men det er kvadratrot av 2. Og da vet vi da, siden det er symmetri her, at den for y-retningen er akkurat den samme. Eller ikke sånn. Og da har vi funnet hvor bratt det er. Det stiger oppover, siden den er positive. Men det er ganske flatt her, siden dette her er mindre enn 1 da. Dere skal fortsette i samme ånd på de andre oppgavene her. Og det er ikke alle, her må dere kunne derivasjonsreglene godt. Bruk tid på dem, bruk det som en god repetisjon på å finne derivert. Og deretter, husk at når du deriverer med hensyn på x, så skal du holde y'en konstant. Og når du deriverer med hensyn på y, så skal du holde x'en konstant, som om det var et tall. Det er det viktigste her. Deretter, når vi har funnet de partielldereverte, det vil si stigningen i x langs x-retning og stigning langs y-retning, så har vi egentlig funnet stigningen i alle retninger. Hvorfor er det sånn? Jo, det er fordi at hvis du tenker en sirkel, 360 grader, så kan du beskrive enhver retning ved hjelp av x eller y. Og her skal vi finne retningsderivert til funksjonen langs den oppgitte retningen i det oppgitte punktet. Og punktet er alltid 1, 1, og så forteller vi hva slags retning dere skal finne, finne stigningstallet på, eller den, det vi kaller for den retningsderiverte. Og hvordan skal vi, her står det da at langs retningen A lik 1 og B lik 2, eller langs retningen x lik 1 eller y lik 3 halve, eller x lik 1 og y lik minus 1. Hva vil det si? Jo, hvis vi nå tegner opp, så er dette her x, så dette her y. Og her har vi sett. Så oppe her lev funksjon. Og vi står, akkurat her, ved punktet 1, 1. Ok? I planet, i xy-planet. Og over her, så er det en eller annen flate, som er da f av x. F av xy. Som er da høyden her. Ja, dårlig tegning. Sånn. Sånn. Så der har vi høyden. Ok. Så står vi akkurat her. Og så skal vi finne stigningen i, den, i det terrenget her, da, kan vi kalle det. I en eller annen viss retning. Og det vi kjenner, det er at vi kjenner stigningen langs x-aksen, og vi kjenner stigningen
langs y-aksen. Det er del f, del x, og det er del f, dy. Så oppgaven her er jo egentlig å finne en eller annen retning, hvor vi går a-enheter langs x-aksen og b-enheter langs y-aksen. Men det er egentlig å gå... Det er egentlig en lineær kombinasjon av de to her. Så retningsderivert langs a lik 1 da, langs x-aksen og b er lik hva det igjen? Skal vi se. 2 langs y-aksen er da lik a ganger del f del x pluss b ganger del f del y, som en lineær kombinasjon av de to. Da a lik 1 og b lik 2 i det tilfellet her. Det betyr med andre ord at vi stigninga, hvis vi tar se litt nærmere på hva som skjer her, så la oss nå si at dette er del f del x, og dette er del f del y. Så det vi sier er at vi skal gå først ett steg den veien, og så skal vi gå to steg den veien. Og da har vi en, da får vi en stigning her. Sånn. En slags skråstigning oppover, som er akkurat i den retningen her i planet. Okay. Linjær kombinasjon av del f til x når du ganger den her med a da, og den her med b. Det betyr i prinsippet at du går a-enheter langs x-aksen, og så går du b-enheter langs y-aksen, og da får du kan du tenke at du får en eller annen vinkel oppover der. Og det er den vinkelen vi ønsker å finne, eller den stigningen. Og den er da gitt ved det vi kaller for retningsderivert. Og retningsderivert blir veldig viktig for oss for å forstå teorien som kommer til torsdag, så derfor så har vi en god innføring i det kurset. Så sånn ser det ut, sånn rent generelt. Så la oss se på en oppgave. Og her har vi jo regnet ut, legg merke til det, at dette her er de samme oppgavene som vi har her. Lnx over kvadratrot av y og x, det er den der. E minus x i y og an, det er den der. Kvadratrot av x pluss y har vi regnet ut. Og x i an, y an, x i an, y i femte er også her. Så dere slipper å finne de deriverte på nytt igjen. Det enda dere skal gjøre nå er å finne den retningsderiverte langs den retningen som er oppgitt. Og la oss ta B. Da ser vi at vi har en retning 1 enhet langs x-aksen og 3 halve langs y-aksen. La oss se hvordan vi regner ut den. Da må vi da selvfølgelig huske hva vi fant sist gang. For B, da var f av x, y var lik kvadratrot av x pluss y. Da husker vi at del f, del x er lik 2 kvadratrot av x pluss y, og del f, del y var også det samme, 2 kvadratrot av x pluss y. Det ser vi fordi at de er symmetrisk for x og y. Vi kan bytte rekkefølgen på x og y her, det blir det samme uttrykket i kvadratrot. Dermed så er de partielldereverte like. Så retningsderivert med a lik, det var 1, her står det x, men det skal egentlig være a da. Og b lik 3 halve for å beskrive en retning. Da går vi egentlig, sånn som vi forklarte nettopp. Da går vi en enhet den veien, og så går vi 3 halve den veien, og da får vi en eller annen stigning her som vi ønsker å finne. Det er den retningsderiverte. Okay.
Så, da vet vi det at for å finne retningsdervert er da lik a ganger del f del x pluss b ganger del f del y. Vel, a er 1 og b er 3 halve. Så det er da 1, 2 kvadratrot av x pluss y pluss b er da 3 halve ganger 2 kvadratrot av x pluss y. Sånn. Hvis vi legger 3 halve pluss 1, så får vi... Her får vi 3 fjerdedeler, så ganger vi med 2 opp og ned her, så får vi følgende ting da. Vi får 2, 4 kvadratrot av x pluss y. 4 fordi at det er felles faktor her, fellesnevner. Pluss 3, 4 kvadratrot av x pluss y. Det er da lik 2 pluss 3 blir 5. 5 fjerdedel x pluss y. Så skal vi evaluere i punktet 1,1. Så husk dette her, vi fikk 5 fjerdedel. Ok. 5 fjerdedel. Da fikk vi altså retningsderivert b. Da fikk vi da at den var lik 5 fjerdedel ganger 1 kvadratrot av x pluss 1 y. I punktet 1,1 så setter vi da x y lik 1,1. Får vi da 5 fjerdedel 1 pluss 1. Som er 2. Så får vi da lik 5 4 kvadratrot av 2. Det er da stigninga for den gitte retninga i punktet 1,1. Da har vi funnet retningsdrivert. Sånn skal dere gjøre for alle de neste oppgavene. Deretter, så det var ikke så mange oppgaver, dette var alt. Men vi tror det er nok, for her er det viktig å forstå og bruke tid på å forstå hva partiellderivert og retningsderivert er. Ha alltid den grafiske tolkningen med dere, slik at dere henger med hva som skjer. Gruppeoppgaver er ikke spesielt enkel, men vi skal igjen se på retningsderivert. Og da antar vi at vi har en situasjon hvor temperaturen i et punkt xy er gitt ved denne figuren her, denne grafen her. Så det er xy-en gange y. Så vi antar at vi har en eller annen temperaturfunksjon. Og her ser vi det at i 0,0 så er temperaturen 0, og etter hvert som vi brer oss utover, så blir det nærmere og nærmere. Kanskje vi er i nærheten av en ovn. Right. Anta igjen at vi står i punktet 1,1. Hva er da oppgaven? Jo, vi ser i en spesiell retning. Og her må man kunne litt det vi kaller for vektorregning, for å forstå den fulle helheten her. Men her ser vi at vi ser i den retningen her, langs x-aksen og så langt langs y-aksen, hvor a er da en gitt konstant. Og vi skal bestemme den retningen, altså vi skal bestemme a, som gir raskest økning i temperatur. Så hvis vi står her nå, så kan dere tenke dere det, at vi kikker her, så sier vi at vi skal gå en enhet langs x-aksen, men vi vet ikke hvor mye vi skal gå langs y-aksen. Så her er da spørsmålet, hvor langt skal vi gå den veien, eller den veien? Og det er da a. Ok. Hvor lang skal a være til vi har kommet til det bratteste punktet her? Så når dere ser, så må a være positiv, fordi vi ser at den blir brattere og brattere den veien.
Men det er sånn som vi ser for det blotte øyet. Her ser vi det også på den andre bildet her, blir brattere jo større, jo mer vi går langs, lengre vi går langs y-aksen. Men ikke for langt, for da begynner det kanskje å synke igjen. Tenkte jeg skulle påpeke en ting. Hva gjør den kvadratrota her for noe? 1 pluss a, ja, jo, tenkte jeg skulle tegne opp en figur til dere. Så nå ser vi fugleperspektivet rett ovenifra. Ok? Så dette er x og y. Så hvis de sier at de skal gå en enhet langs x-aksen, ok? Så skal jeg gå A-enheter langs y-aksen. Det som er spørsmålet her da, er dette er jo den egentlige retningen du går i, ikke sant? Du går en enhet der og A-enhet der, så går du egentlig i den retningen her. Så dette er retningen. Men det vi må passe på, eller det vi ønsker å passe på her, er at vi har den her, lengden her, altså ikke retningen, men lengden, samme retning, men mindre eller lang, den skal være like 1. Ok? Og for at den her skal være like 1, så ser vi at ved Pythagoras, så er jo lengden, altså lengden, L, lengden, er lik kvadratrota av 1 pluss a i annen. Dette kommer fra Pythagoras. Ups. Litt stygg a i annen. Sånn. Ok. Men dette er ikke 1, så vi må da dele på den lengden der. Så vi må si at vi går a pluss, 1 pluss a i annen der, så ser vi 1 pluss a i annen der. Da blir den lengden 1, for hvis vi da setter inn dette her, så får vi da sånn, som er da like 1. Ok? Så det er derfor vi får dette kvadratrotstegnet. Ok? Så det vi er nødt til å gjøre er å finne først den her og den her. Og det er jo da et uttrykk ved hjelp av x, y. Og da, det er ikke så vanskelig. Så hvis vi har at t, x, y er lik x, y, så vet vi at del t, del x, det er lik 2x y. Husk at y'en er som en konstant. Mens del t del y er lik x i annen. Når du har y, så blir det 1. Og da får vi retningsderivert. Så har vi da 1 kvadratrot av a. Pluss 1 i annen. Gange del t del x, som er 2xy da, pluss a gange xy an. Ok? Men legg merke til at vi spør om dette i at vi står i punktet 1,1. Så vi skal sette x og y lik 1,1. Og da i punktet 1,1 så får vi a i annen pluss 1, gange 2, 2x, 2 gange 1 gange 1, som er gange 2, pluss a i annen pluss 1, gange 1. Ok, som er da lik 2a i annen pluss 1. Husk det. Så vi fikk at retningsderivert
Hva da lik? To pluss A. A ja, pluss en. Så det vi må gjøre nå er å finne den A-en som maksimerer det uttrykket her. Og hvordan gjør vi det? For vi skal jo finne den retningen her som er størst. Altså hvor det er brattest. Og da skal den retningsderiverte være størst. Må være størst. Hvordan finner vi det? Jo, legg merke til at A kan være hvilket som helst tall, både positiv og negativ. Så her kan vi derivere med hensyn på A. Dette her er en deriverbar funksjon. Men legg merke til at denne her er bare avhengig av A. Så her kan vi derivere med hensyn på A med den vanlige derivasjonstegnet. Sånn her. Og så setter vi den lik 0, som gir mulige kandidater. Ved hjelp av første derivasjonstesten. Og deretter, når vi har funnet så regner vi ut den ligningen her, så finner vi en eller annen kandidat. Og deretter, sjekk om toppunkt. Eller relativt maksimum, som vi har ofte kalt det. Og det er andre derivasjonstesten. Så her får vi en relativt OK repetisjon på det vi allerede kan om første og andre derivasjonstest for å finne toppunkt. Og toppunktet i dette tilfellet her er jo da hvor pila peker brattest i dette temperatur, hvor det er nærmest hen. Hvor vi er nærmest det varme da. Hvilken retning er det temperaturen er høyest. Okay. Dette er nye utgaven av Borat. Who is America? Utrolig artig.